pinsedagen mange var til stede. De ventet på det Herren skulle gi, for ånden skulle fylle dem med glede og gi dem kraft i livets kamp og strid. Det hadde Jesus lovet sine egne før han ble rykket opp i himmelens sky. Han dro til himmelen, til selve Faderen. Da visste de at dagen ville gry. De hadde vært i bønn og stillhet lenge på øvre salen i Jerusalem, og denne tiden kunne de jo trenge, for Herren ville forberede dem. I alle hjerter måtte Gud arbeide, hver enkelt skulle være klar og fri. De bøyde seg helt ned, og Gud ga hjertet fred. Så sendte han dem ånden i sin tid. Så da den store dagen nå var inne, da var de spritsatt fri fra alle bånd, og ingenting i hjertet kunne binde og hindre dem å motta Herrens ånd. De kunne stå der sammen som en enhet, i en akkord i der noe sannhet var. Helligånden falt, Guds kraft var overalt, og Jesus fylte alle tomme kar. Og vi som lever nå i denne tiden, vi trenger sårt å tennes av Guds el. For helt fra pinsedag og alltid siden har Herren støttet hjertene som vil. Og den som ønsker helt å følge Jesus, skal ikke bli som barn som mangler far. Han gir deg kraften nå, så du kan oppreist stå i kampen for din Gud du seier har. Vi prøver å spille litt nå. For helt fra pinsedag og alltid siden har Herren støttet hjertene som vil. Og den som ønsker helt å følge Jesus, skal ikke bli som barn som mangler far. Han gir deg kraften nå, så du kan oppreist stå i kampen for din Gud du seier. Få den av meg, Kåre.